stiga? Nei, jeg klarte ikke. Bare sette den. Du må låse deg, Johanna. Unnskyld. Vet du hva, nå rekker vi det aldri. Jeg får ikke noen reaksjon. Vi må begge. Skjer det en ulykke? Da er vi klare til å ekstrudere. Betyr det at dere tar bort respiratoren? Ja. Se det, ja. Ronny er litt av en tøffing. Han puster helt fint. Johanna, du, synes du det er skummelt, hæ? Hva skjer videre nå? Hvis natten går bra, og Johnny fortsetter å puste selv, da trapper vi ned sederingen, så kommer han nok til overflaten i løpet av mandagen, tenker jeg. Unnskyld, men du kunne ikke bare forklart meg litt andre ord? Det betyr at vi tar bort den medisinen som har holdt Johnny bevisstløs, sånn at han kan våkne. Det er det vi kaller å komme til overflaten. Når er han kommet til seg selv igjen da? Antageligvis i morgen formiddag. Og når han våkner, hva skjer da? Da får vi se. Så i morgen altså? Men nå synes jeg at dere burde gå og få dere litt søvn. Dere har vært her dag og natt i snart en uke. Dere kommer til å trenge krefter fremover også. Det kommer til å ta tid dette her. Men hvis han ikke våkner? De pleier det. Ja, men hvis ikke? Det er ikke alt vi kan se med den teknikken vi har i dag. Hvis han bruker veldig lang tid på å våkne, så kan det være tegn på skade som vi ikke har sett. Ja, takk. Hva snakket dere om? Ja, vi tar det senere. Bra, jeg. Nei, det her det går ikke, altså. Hva er det? Jeg klarer ikke å gå fra henne. Så bare gå hjem ned, så blir jeg her i natt. Sikker? Kommer ikke til å få sove likevel. Like greit å være her med Johnny. Men jeg ringer hvis det skjer noe. Sorry. Du, slutt. Ja. Unnskyld. Johanna! Du. Begynte å vaske klærne dine selv, da? Nei, det er så rart. Det var et alt ansvar, jeg også. Yndlingsjakka til Johnny. Den er aller mest glad i. Jeg tenkte at hvis jeg bare kunne få vaska den, så... Vet du hva, du trenger bare... ikke det. Jeg skal ta... Jo, jeg må! Vær så snill. Jeg vil. Johanna, vent! Kan du ikke prøve å få deg litt grann, da? Du har nesten ikke spist noen ting de siste dagene.
kose oss i kveld. Slappe på sofaen med spill, eller... Ja, skal vi lage nachos? Skal ikke du på sånn der jobbmøte i kveld, da? Ja, men det er ikke så farlig, det kan jeg avlyse. Men pappa regner med at jeg er hos han, så da... Ok, men jeg kan i hvert fall kjøre deg bort. Jeg rekker det. Dere trenger ikke være så snille. Det er ikke meg det er synd på. Hvordan går det med Johnny? Ja, de har koblet ham fra respiratoren, og legen sier han er en tøffing, så... Dere, ferdigflyttet? Ja, dette er siste lasse. Vi monterte senga i går, så i dag sov vi der for første gang. Første natt i synd. Hørte den? I synd. Katrine, du får ta deg av Johanna litt i kveld, du da. Hun har det vist ikke så bra. Men skal ikke du være da? Jeg skal bare en liten tur ut. Hvem da? Må jo gå an å ha litt privatliv, da. Ok. Må spise opp nå, Johanna. Du har akkurat spist hjemme hos mamma. Ja, men du må ikke henge som en nebbe. Jeg skjønner at du er lei deg på grunn av det med Johnny, men det er jo ikke din feil. Hvem sin feil er det da? Den feige, uansvarlige sjåføren som kjørte på Johnny og stakk av, hans feil er det, ikke din. Og han kan gjerne sulte hjel, men ikke du. Johanna, for en skyld så har pappa faktisk rett, altså. Men Johnny var sinnet og kjempestresset, og det var på grunn av meg. Ja, han sykler ikke så fort på en sykkel. Men det hadde ikke skjedd hvis ikke jeg hadde glemt den der sykkelen. Johanna, sånn får du ikke lov til å tenke. Det er ingen som laster deg for det som har skjedd med Johnny. Og uansett hvor galt det skulle gå med Johnny, så er det... Ja, så er det ingen som laster deg for det. Det er ikke din skyld. Uansett hvor galt det skulle gå? Ja, vi må jo se enn at det er ganske alvorlig. Pappa. Ja. Men det ordner seg. Det går nok bra, skulle du se. Ja, ja, men det skal jeg ordne. Ok, ha det. Hei, mamma. Hei, skal ikke du på skolen da? Jo, jeg rekker det. Jeg bare glemte gymposen. Johanna da. Jeg snakket med Eddie for en halvtime siden, og alt hadde gått fint med Johnny i natt. Nå har de til og med stoppet helt opp med å gi han den medisinen som har holdt ham bevisstløs. Nå? Og så er ikke vi der når han våkner? Men Eddie er jo der å passe på. Men kanskje du og vi kan ta en tur senere i kveld, ikke sant? Men mamma, pappa sa at... Hva da? Han sa at dette var ganske alvorlig. Ja, men det er det jo også, det vet jeg både du og jeg, det er. Men tenk om han aldri blir helt bra igjen, da. Ja, men det blir han. Hvis han bare våkner, så... Hvis? Når Johnny våkner, så blir han den Johnny vi kjenner og er glad i alle sammen. Sikker? Bare vent. Snart ringer Eddie, og så ordner alt seg. Ikke sant? Ja, ok. Bra. Hallo, kan vi snakke om noe annet enn fotball? Åja, stakker deg. Vent! Hører på Ost. Hei, er det noe vet om Johnny, eller? Han er mye bedre. Han våkner i dag. Ja, så bra. Men hva med den lungen som hadde på unga, da? Nei, det var bare farlig med en gang. For da fikk han ikke puste og sånn. Men så satte jeg på en sånn greie her. Men nå har de tatt den, da, så nå puste han helt fint uten respiratoren. Men skal du være der når han våkner? Han har våknet, sannsynligvis. Dere kan godt besøke han dere også, etter hvert. Han trenger nok litt oppmuntring. Johanna, jeg er der for at jeg ble rot den dagen. Det er kanskje en annen gang. Jeg vet ikke helt. Hva? Hva sa han? Ingenting. Så han er interessert likevel? Jeg er i hvert fall ikke interessert i han. Sikker? Dust.
Hva skjer da? Nei, jeg kjeda meg litt. Tenkte kanskje du kjeda deg litt også. Siden Jan ikke er her. Men jeg skal besøke han nå, så jeg kan ikke være sammen med deg. Skal du besøke han? Ja, han våkner i dag. Og tenkte kanskje at han skulle få noe fint å se på. Nei. Kan jeg ikke få bli med da? Nei. Det er bare familien som slipper på intensiven. Men jeg er nesten familie. Du kan jo si broren din vel? Robert. Kan jeg ikke få være med? Kanskje han har lyst til å låne den her? Nei, men du, hvis ikke jeg drar den, så rekker jeg ikke bussen. Ha det. Hei, Johanna. Hei. Hei. Så glad du ser ut i dag, da. Ja, Jan, jeg har våknet nå. Du har ikke hørt noe? Nei. Åpner, eller? Ja, ja, takk. Gjør det. Bruset om at det er gangen. Hvis du er tørst, da. Er det noe galt, eller? Jeg mener, mer galt enn galt. Hvis du først er her, så er det jo noe som er galt i alle fall. Pappa, for eksempel. Han har kanskje fått bukende betennelse. Skulle bare opereres for magesår, så han har kanskje fått bukende betennelse også. Unnskyld. Unnskyld, hva? Plage deg med mine greier. Sorry. Det var sikkert dine. Du er en som ikke er søsteren til Jonny, du? Ja. Og sånn... Nei, jeg snakket med Eddie. Vi sover i natt begge to. Vet du hva som har hendt med Jonny? Nei. Det er krise, eller? Jeg vet ikke, han... Han skulle ha våknet nå, men så tror jeg ikke han har gjort det likevel, og det virket lei seg. Jeg er sikkert bare sliten. Spør han da vel? Han gikk der nå? Jeg kom til Eddie Arnesens mobil. Legg en beskjed. Hei, du har nå ringt meg, Johanna. Men jeg var ikke. Fant du ut av det? Spurte du ikke Eddie? Nei, for han så ut som akkurat som han gjorde den første dagen. Etter ulykken, altså, da vi ikke visste hvordan det skulle gå, så da... Turte du ikke? Nei. Nei. Jeg
Jeg så inn der i stad. Jeg så inn på rommet hans. Da lå Jonny helt stille. Jeg vet ikke. Jeg så ikke. Hva da? Han var pustet. Han skulle jo vært våken. De sa han skulle våkne. Hei. Hei, kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, jeg skal inn til Jonny. Han ligger der inne. Ja, men du skjønner, det er bare familien som får lov å gå inn der. Men jeg er familie. Og? Jeg heter Benny. Mm-hmm. Eddie, Jonny og Benny. Mm-hmm. Du skjønner at vi er brødre? Mm-hmm. Og at Eddie er pappaen vår. Ja, vel. Men du skjønner at barn har bare lov å gå inn der når de er sammen med voksne. Men Johanna slapp inn. Ja, det er fordi at vi kjenner Johanna så godt. Dere kan bli kjent med meg også, ja. Hvis jeg får slippe inn. Mm. Men du, vet du hva? Ta heller og sett deg der nede, og så vent så lenge til Eddie kommer. Nei, nei. Det skal være en overraskelse. Mm-hmm. Det er hemmelig. Ja. Unnskyld. Ja. Jeg bare har med en liten hilsen til den Arnesen-gutten. Onkelen hans. Så vet jeg ikke hvor. Og så du har onkelen til Jonny? Ja, men da kjenner du kanskje broren hans Benny også, da? Broren hans? Ja. Ja, Benny, altså. Det er ikke så rart at du ikke skjønner meg, for jeg ble oppdratt i skogen av noen andre. I ungen. Ja, han ligger på rom 311. Jeg skal lukke deg ned. Det er døren ned til høyre der. Hallo? Nei, hun er ikke her. Du skulle på sykehuset for å besøke Jonny. Ok, ha det. Ja, skal vi dra, eller? Hvor skal dere? Til så. På sykehuset for å besøke Jonny. Vaktrommet, du snakker med Hanne. Oi, hei. Nei, du... Det tror jeg var klokken 4 at hun ikke har vært den. Skal jeg sjekke den? Har du organisasjonsnummeret ditt? Ja, da er det... Vil du ha? Hele ulykken var min feil. Alt sammen. Alle sier det ikke var min feil, men det var min feil. Tenk om Jonny ikke lever lenger. Tenk om han ikke lever. Klart han lever. Gå og se det vel. Så ser du om han puster. Vet ikke, jeg vet liksom ikke det. Kom igjen. Jeg skulle bare gi Jonny den. Denne. Gi Jonny den der. Tror du kanskje han kan spille fotball, eller? Litt, kanskje. Robert, du må gå hjem nå. Moren din er sikkert kjempesint. Tror ikke det, nei. Hun er liksom ikke så sinne for tiden. Men du må gå nå. Hadde du med konfekt da? Jeg bare smakte litt. Han bare sto der og var åpen. Nå har han i hvert fall fotball. Selv om han ikke kan spille. Johanna! Kom.
Men hvordan i all verden har dere kommet dere inn her? Hæ? Det er jo ikke noe lekeplass. Han er alvorlig syk. Ja, ok. Robert og Jack, er dere her? Ja, men jeg skal gå nå, altså. Ja, ja, vent litt, altså. Skal du få, skal få noen penger til taxi, så kommer du fortere hjem til mammaen din, sær. Sjekk. Ja, for hun er hjemme, ikke sant? Mhm. Sikker? Klart hun er hjemme. Hun er hjemme hele tiden, jo. Det trenger ikke mase sånn på mamma heller. Johanna, hva er det jo der? Hva er det med Johnny? Jeg vil vite det nå. Da hun tok bort medisinen, så hadde de regnet med at Johnny gradvis skulle våkne. Og det har han ikke, og det er... Generelt så kan vi si at før han våkner, jo bedre er det. Men det at det tar litt ekstra tid med Johnny, det kan bety at det er noen skade som vi ikke har sett. Jeg sier ikke at det er det, men det kan være det. Skader så han ikke kan snakke, eller blir lam. Eller kanskje ikke kjenner oss igjen engang. Ikke så ille. Men det kan være det. Det kan være at han aldri blir helt bra igjen. I verste fall, ja. Men det finner vi ut når han våkner. Han våkner jo ikke. Hvorfor sa du det, mamma? Hva er det du tenker på nå? Du sa at når Johnny våkner, så er han den Johnny vi alle kjenner og er glad i. Du sa ingenting om at han kanskje aldri våknet. Jeg hadde så vondt av deg, Johanna. Så at du ikke spiste, ikke sov. Jeg ville ikke at du skulle ta sorgene på forskudd. Du her, da? Hadde du på tilbud? Nei, jeg har vært på besøk, Jenny. Vet du hvor han er? Har de tatt han som kjørte på Johnny? Nei, det virker som om hele saken er blitt henlagt. Robert? Jeg traff noen kjente. Og jeg sa de ikke fikk treffe Johnny. Men de ville så gjerne komme likevel. Ja, vi bare tok med en liten hilsen til Johnny. Vi trodde han var våken alt, vi. Takk. Det var veldig snilt av dere, da. Det er godt å vite at Johnny har venner. Det kommer mange tunge dager etter den her. Er ikke Johanna her? Nei, hun er fortsatt inne hos Johnny. Unnskyld. Følg med Robert hjem, han fikk penger til taxi i sted. Taxi? Herlig, Robert, du ordner opp. Takk. Dere? Dere vil gå ut. Var det Robert som hadde med seg konfekten? Nei, han bare spiste av den.
ser du sen? Kan se in vi tar fjær.